skruttvinga mellom de to reiehjernene her. Du ser at det er kommet en dråpe med fett ut på toppen her. Så er det papirlinjen sønner og skal se om det drøpper noe ned på papiret. Ja, nå har jeg dratt til skruttstikken så klart, godt som jeg klarte, og du ser at mesteparten av mandelen er presset ut på siden. Her har jeg tatt papiret ut. Det er et sånt gråpapir som brukes til kladding på prøven. Man ser at det kommer til en ganske svær flekk med fett på papiret. Så ser vi da at det er fettet, det er så mye fett at det flyter utover. Ja, nå er det gått en stund. Jeg har ventet litt. Du ser at fortsatt så er det en del av fettet som ikke har trekt inn i papiret. Det er nesten som et trekkpapir det her. Så det vil fortsatt bli en større flekk enn det var nå i starten. Nå ser jo det utvidet seg ganske godt. Men selv om ikke den fettflekken der er ferdig, så skal vi nå ha omtrent like mye vann på papiret. Nå kan du se at jeg har hatt en ganske stor flekk med vann på papiret også. Skal vi se da hvordan det utvikler seg. Ja, nå er det gått ca. 45 minutter. Du ser at vannet har fordampet. Det trakk utover i papiret. Du ser det bølgene i papiret der. Mens fettet det er fortsatt der. Flekkene blir noe større. Så det er da resultatet der. Hvis man skal påvise fett, så kan man påvise fett ved å bruke skruestikker, presse fett ut av mandler eller for eksempel nøtter, og samle på det fettet og sammenligne det med hva som skjer når man har trent sammen med vann. Man ser at fettet det fordamper ikke. Thank you.